Poteten kan dyrkes overalt i Norge. Den trives langt mot nord, under snekledde fjell, i barskt kystklima og i brede innlandsbygder. Når poteten tas opp om høsten, blir den sortert første gang ute på jordet. De minste og de skadde potetene går til dyrefôr. Grisene liker best kokte poteter. Potetene gir fin flesk. Kuene er også glad i poteter. Potetens første lagringsplass er en godt ventilert kjeller på produksjonsstedet. Kjelleren må være mørk. Hvis potetene ligger i lyset, begynner de å gro. Potetene sorteres og efterses før de sendes på markedet. Husholdningskjelleren må være ren før potetene kommer i hus. Inventar og vegger vaskes og kalkes. Kjelleren skal være godt luftet, og potetene må ha tilgang på luft. Potetene bør ikke lagres i høyere lag enn 1 meter. Hvis de må ligge høyere, kan man skaffe tilførsel av luft ved å legge ener eller andre tørre kvister imellom lagene. Temperaturen i potetkjelleren bør ikke stige over 8 varmegrader og bør ikke komme under 3 grader. Skal kjelleren luftes om vinteren, må potetfor dekkes. Hvis man har dårlig kjeller, bør man heller kjøpe potetene på denne måten enn å ha et stort lager hvor kanskje halvparten blir ødelagt. Men enten man kjøper potetene på den ene eller den andre måten, må man kreve god vare, helst i standardisert pakning. Potetkreft er den farligste av alle potetsykdommer. Stengelbakteriose angriper knollene, mens potetene ligger i jorden. Bakteriene er årsak til bløtråte i bingene. Vekstspalter kommer av sterk vekst. Hvis disse spaltene når overflaten, og det hender ofte, så blir det råte. Tørråte brer seg i knollen, men den brer seg ikke til andre knoller under lagring. Tørråtesårene er gode inngangsporter for bløtråtebakteriene. Tørråte er den mest utbredte av alle potetsykdommer. Varteskurv er en sårsykdom. Potetene mister vann og visner fort. Vanlig flatskurv opptrer særlig ondartet på poteter som har vokset på kalket og skarp jord. Alt dette er potetprodukter. Potetfnokker, valsemel, glukose pulverisert, fast og flytende. Sagogryn og potetmel. Poteter vaskes grundig så det ikke følger jord med i gryten. Poteter skal dampkokes med skallet på. Det er forskjellige typer dampkokere. Det er ikke alle som har dampkoker, men de fleste har en gammel kjele med bulket bunn, som det er uøkonomisk å bruke på elektrisk plate. Den kan lettvint gjøres om til dampkoker ved hjelp av et metallbor eller et stansejern. Vannet i underkjelen må fosskoke når potetene settes over. De saltes og kokes under lokk. Poteter er et av de beste matemnene vi har. De inneholder fullverdig eggvitte, rikelig kullhydrat og vitaminer. Særlig om høsten er poteten en god C-vitaminkilde, og selv om vinteren spiller poteten en ikke liten rolle i vår C-vitaminforsyning, hvis de behandles riktig i kjøkkenet. C-vitaminet i potetene avtar en del i løpet av eftervinteren og våren. C-vitaminet ødelegges av luft, oppløses i vann, og ødelegges ved lang koking. C-vitaminet er et av de stoffene som det lett blir mangel på i kosten.
Det kommer for en stor del av at maten behandles galt i kjøkkenet. Langvarig koking er en grov feil. Poteter skal kokes like før de skal brukes. Rester legges vekk med skall på. Poteter kan erstatte en større eller mindre del av melet i brød. Dette skal bli små frokostbrød. De kan brukes som skolemat, til frokost eller kveldsmat. Deigen laves av kokte poteter, mel, 250 gram av hvert, en skje sukker, en skje smør, en halv pakke gjær. Det tørre siktes, potetene moses. Smør og gjær eltes i. Deigen behandles med alminnelig gjærdeig. Stekkes og settes lunt. Deigen hever seg godt. Den er lett å elte. Lett å kjevle. Frokostbrødene kan fylles for eksempel med rå kålrot eller epler, med rester av kjøtt eller fisk. Deigen brettes over, den skjæres i firkanter eller den kan stikkes ut med form. Når frokostbrødene er ferdig hevet, må de smøres og stekes i varm ovn. De kan spises varme eller kalde uten smør. Deigen kan fylles med syltetøy og bakes til horn og serveres til kaffe eller te. Potetrester kan med fordel lages til lompe. De kan stekes direkte på plater eller i tørr, varm stekepanne. Statens kornforretning har eksperimentert med innblanding av rå eller kokte poteter i gjæret brød. Resultatet er godt. I dette brødet er det 10-20-30, i dette 40% poteter. Poteter kan brukes som erstatning for mel i mange retter, for eksempel i pannekaker. Denne røren lages av 200 gram malte kokte poteter, 200 gram rå revne poteter og bare en skje hvetemel. Litt salt, sukker, en eggeplomme, litt sur melk og en vispet eggehvite. Røren stekes som tykke pannekaker. Pannekakene vendes på lokk. De blir lette og gode. Pannekakene kan fylles med rå reven kålrot. De kan spises sammen med spekesild eller brukes som alminnelige pannekaker. Av mosede, kokte poteter og revne epler, gulrøtter, kålrot eller andre frukter eller røtter kan man lage godt pålegg. Mosen tilsettes sukker, rabarbrasaft eller saft av kålrot eller nyper.
Legg et tykt lag mos på brødet. Barna synes at det god mat.